Trondheim Karlstad. Det har hendt en trafikkulykke her på vei inn mot Magnor. Ok. Hva sa du det var? Ja, det er det. Oljemark. Hallo, det brannvesenet. AMK Innlandet. Det var förre Williamson på tåg 2050 i Magnor. Det har hänt en större olycka här. Inblandade en buss och två tåg. Troligtvis ganska många skador, så vi behöver och få hit stor räddningspådrag. Kom. Hej, det är Vaktleder Ambedør Jernbaneverket Oslo, Trygge. Hej. Vi har påkjørsel av en buss over på Magnor i planovergang. Ja, det passasjerer i bussen? Det passasjerer i bussen, og det passasjerer i toget, det ja, vet jeg. Ja, det toget, hvor kommer det fra? Toget kommer fra Oslo, på vei mot Charlottenberger, mot Berge. Hallo, det brannvesenet. Hei, politiet. Ja, hei du. Fått melding om ulykke på planovergangen. Ulykke på Magnor stasjon, ja. Hva slags ulykke er det som har skjedd her? AMK Innlandet. Hei, det er fra politiet i Hedmark. Fått melding om kollisjon mellom tog og buss. To tog og en buss, ja. På planovergangen. Velkommen til SOS Alarm Karlstad. Hei, det er fra politiet i Hedmark. Ja, heisann. Fått melding om kollisjon mellom tog og buss. Nå tar det vi feil, Christer. Hei, fått melding om kollisjon mellom tog og buss. Ja. Då tågolycka, tåg och buss då, många skadade säger du. Och det är på norska sidan gränsen. Men då förbereder vi lite patruller där och styr upp dem. Ja, tack så mycket. Hej. Har de så de kan ta klamprutene så vi får folk ut her? Ja. Det er bare å ta den. Det kommer da. Det kommer en tog her, for det er toget hit. Ingen skal ut i sporet før det er jordet. Vi lager rundkjøring her, samlinger av skadde der. Evakuepunkt her. Ja. Ola prøver å finne nøkkelen og låse den.
Og så er ja, samme på skadde der. Ambulansen har rundkjøringen, og bil, første bil har stelt seg opp. Det er mer enn døkken her. Nei, ikke noe. Det var ikke ingen her, så vi har en akutt person her. Ta i den nere. Den tar jeg her, ja. Oi, ja, da blir det. Vi skal ha den. Jeg er med han bare at det er han blede han her. Der er han. Ok. Ja, jeg råder han med han. Da tar han han. Jeg tror vi må få be om at vi får litt grann ro til å få danne oss et bilde av hva som egentlig er her. Nå skal vi komme tilbake til dere. Ok, for det er på feil side, eller? Nei, det er ikke sikkert på. Det har ikke vært på andre siden. Nei, men, nei, men da må vi prøve å få flere ambulansefolk på den siden, eller? Ja, siden. Jag fick hjälp ut, vi kommer som stabil i alla vitala parametrar. Vi har satt halskrage och hon ligger på spinebord vakuummadrass och har ett bäckengördel. Thorax stabil. Röntgen thorax. Blodtryck 145 över 95. 145 över 95. Andra ringer på går här. Fjärrutstyre, nu är det supererat fast. Fjärrutstyre. Kontroll och tidelike respirationslyda. Ja. Bra. Ok, da går vi videre til, da har vi oppsummeret kjapt luft. NSB kommer med sitt for å ta hånd om dem som ikke er skadet. Spør innsatsleder, det bra. Så vi får ta tom om den. Deres egne, ja. Ja. Det vi gjør nå er å høre hva han har av triasjering, eller sortering, ja. Og klassifisering av de skadde som han har gjort før jeg kom. Ja. Hvis jeg da trenger supplerende opplysninger, så tar jeg kontakt med legene som jeg har her. Ja. Og ber de hjelpe meg å prioritere den. Ja, men vi må få kjeden til å gå fortest mulig og få i gang forholdet å rulle. Og det vi må få, det er jo å få unna de som ikke trenger å være her, altså de huskade. Ja. Og sånn at det blir lettere å jobbe. Men han, det er jo en hoste. Vi har 10 kritiske, 10 røde, og vi har en 13 gule som ikke kan gå. Vi har en gul som kan gå som sitter der. Hallo. Vi gjør litt opp på det, så vi setter ikke opp noe telt her når det blir i veien. Ok. Ja. Ja.
Fått i toppen fem røde i gule toget, da var det to røde og bussen med to røde og to døde i bussen. Så prøver vi å få opp en rundkjøring som får ambulanse rundt og steder seg da i vente i kø her. Ok. Kjørt til Kongsvinger, her nå, og så en til legevakt, Kongsvinger. 8 stykken. 5 til Karlstad, 6 til Arvika. Og så samler jeg noen busser på grunn av kalde, grønne passasjer. Så har det gått totalt 6 røde til Karlstad sykehus. 6 røde? 1 røde til Torsby. 1 røde til Arvika. Arvika, og 5 røde til Kongsvinger. Ingen gula har fått den i måneden. Ja. Har ni det totale antallet Arvika, Karlstad, Torsby, så jeg kan stemme av meg på patruller som registrerer? 8. 8 vart då? 60 sier på, en Torsby og en til Arvika. Ja, men de sa jo 60 Arvika her nu. Han sa 60 Arvika, altså. Stemmer det ikke? Ok, jeg har bare røde, ja. Jeg har ikke de andre. Begge togene er tomme. Ja. Bussen er tom. De som skal videre transport ligger på plenen der oppe, og der er det to leger som sorterer, triasjerer. Og de viktigste har reist. Ja. Det er ca. 170 på evakueringssenteret. Så kjørte han dit, og jeg har bilt vi oppe hit. Ok. Så jeg tenkte at vi kjøper på en spørsmål. Ja, men jeg skjønner. Nei, det går med rykter her om at det er for den bussen at det skal være skolebussen, det har ikke klart opp. Ja. Men vi har ikke fått bekreftelse fra politiet, og vi kan ikke gå. Vi har faktisk ikke lov til å gå inn på det etter avtale med det. Jeg kommer ned på pressekonferansen. Denne jenta, den halv. Det er flere skadde og døde. Kan bekrefte at det vi har hørt er at det er i hvert fall 3 omkomne. Politiets arbeid driver og kartlegger hvem som er involvert og hvor de kommer ifra. Sivilforsvaret, slik at de kan gå manngard på begge sider av gjerdet nå, ikke på linja. Hvis 4 av dere nå går på den siden, ja. Sant? Og så går 4 på andre den siden, ja. Og så går vi, så kan jeg gå i midten på linja, ja. Og så prøver jeg å ha kontroll på rekka, ja. Sant? Thank you.
Kongsvinger, ja. Ja, det er sykehuset, ja. Vi skal ta det til Kongsvinger.